God morgen. Klokken er 7:30. Det er søndagsmorgen. I går så var jeg ute og skulle ta noen bilder. Jeg hadde en plan om hvor jeg skulle, en komposisjon i hodet. Men været var ekstremt dårlig for en fotograf. Det var et ekstremt duskregn. Og det var så tett at det kom hele tiden på linsen, som dere kommer til å få inntrykk av i videoen. Jeg var lettere frustrert. Det er vel den verste dagen jeg har vært ute og tatt bilde tidligere. Man lærer noe nytt hver gang man er ute, og i går så var det definitely dette her med duskregn. Hvor stor effekt det har på hele prosessen med det å ta bilder. Spesielt når du skal stå i ro, og hvis du skal ha eksponering over tid, og dette duskregnet kommer inn på linsen hele tiden. Det var en erfaring rikere. Frustrerende, men en erfaring rikere. Lørdag klokken 11, så i stedet for å sitte inne, så tenkte jeg hvorfor ikke gå ut og teste den nye shotgun-mikken som jeg har fått. Samtidig prøve å ta litt bilder. Jeg har et bilde oppi hodet som jeg har lyst til å prøve å få til. Nå er jeg på Ormelleren. Det er på Rong i Øygarden. Veldig fin bade- og fiskeplass. Veldig mange som kommer tilstrømmen her om sommeren når det er fint vær. Da står det biler parkert overalt. Så nå skal jeg ned, rigge meg opp og se om jeg får til det bildet. Kanskje jeg prøver å forklare litt hva jeg holder på med. Jeg synes det var litt interessant det jeg prøvde i forrige film. Det var ikke så veldig bra, synes jeg selv. Men du må begynne en plass, og så blir det bare bedre. Så da trakker jeg ned, rigger meg opp, og så ser vi om det blir noe mer. Kanskje jeg tar tur til fjellfestning i dag. Eller farter litt rundt. Alt er bedre enn å sitte inne. Så håper jeg lyden er bra nå, ikke noe som var på forrige. Så jeg var på brukkraftverket, at det faktisk er noen mennesker som holder på med noe. Det synes jeg er litt digg, for da får du en handling i komposisjonen din, som sier noe litt mer om motivet du tar bildet ut av. Da driver de og dykker, og planen min var faktisk å stille meg opp nede i sjøkanten her, og så ta et slags silkemykt bilde utover. Og hvis du da klarer å få de dykkerne til å ha hodet sitt over overflaten samtidig, samtidig som det er skodde ute i horisonten her, så tror jeg faktisk dette bildet her kan bli ganske bra. I og med at jeg nå skal ta bildet ut av sjøen, og jeg har lyst til å ha et silkemykt slør over havet, så bruker jeg nok sette ND-filter. Det er altså solbriller for linsen din. Det vil gjøre at du kan ha lengre shutteråpning, altså lengre blenderåpning over tid, og fange mer ut av det som skjer i komposisjonen din. Og i og med at du gjør det, så vil en reaksjon bli at du får et silkeslør på hav, sjø, bekker og sånne ting som det der. Så det jeg kommer til å ta på nå er noe som heter ND-filter, og det er ND8. Og det tror jeg var 3 stopp, hvis jeg ikke tar helt feil. Så det er en god ting å bruke når du skal ta bilder ut av hav og lage disse silkeslørene. Bekker, fosser og sånne ting. Da får du litt magisk stemning. Jeg står igjen i vannkanten og venter på at duskregnet skal gi seg. Det er så vanskelig å ta bilde i dag, for duskregnet er så tett, så linsen den blir klissbløyt med en gang. Det ligger seg et lag på, og da blir bildet ødelagt med en gang. Jeg har denne her, så jeg kan tørke med, men det kommer egentlig med en gang, så det blir vanskelig. Jeg skal ha lang eksponering også, så da bare ligger det seg et lag på mens jeg tar bilder. Så dette har egentlig vært den vanskeligste dagen jeg har vært ute og tatt bilde, egentlig, ja, første dagen jeg gikk over fra auto til manualmod på alt. Det var den tøffeste dagen. Men fra den gang til da, eller fra den gang til nå, så er dette den tøffeste dagen. Det duskregnet ødelegger så sinnssykt mye. Så det er noe å ta med seg hvis man skal ut og ta bilde med
med sånt vær som heter. Det er irritabelt, men kanskje jeg finner en annen plass å ta bilder. Litt mer i le. Kanskje jeg prøver litt mer her. Jeg er jo ikke kjent for å gi opp, så kanskje det dukker opp et bilde at jeg fikk det til allikevel. Hvem vet? Vi får se. Når jeg går herifra nå, så kommer duskregnet til å gi seg, og så blir det lettere blått ute i horisonten, og alt blir perfekt. Det er jo helt typisk. Det vet dere sikkert alt om selv også. Skal jeg gå ut? Skal jeg ikke gå ut på tur? Ja, jeg kan gå på tur. Tar du på deg skoene, så reiser du opp hovedet, og så øsregner. Sånn er det motsatt her. Går jeg i bilen nå, så stopper det. Nei, det er bare til å innrømme nederlaget. Slaget er tapt. Duskregnet vant. Når jeg gir meg, så slutter det å duskregne. Når jeg rigger opp, så begynner det å duskregne. Så det er dagen i dag. Så jeg gir meg, går i bilen, kjører litt rundt. Kanskje det slutter å duskregne, så jeg kan få tatt litt bilder. Jeg har tatt noen bilder denne, så vi får se om det blir noe ut av dem. Men linsen blir altså klissende bløyt. Så, men hovedmålet i dag var egentlig å få testet mikrofonen, hvordan den oppfører seg ute i vinden, og ellers i forhold til den andre mikrofonen jeg hadde på. Så håper lyden er bra. Da prøver vi en gang til. Jeg har kjørt litt frem og tilbake, pauset litt, ventet på at det skulle bli opplett. Nå er det opplett, i hvert fall foreløpig. Så nå er jeg en annen plass. Så nå skal jeg ta oss og sitte opp, teste ut og se om jeg får til det hodet mitt så i det jeg kjørte forbi langs veien. Det er litt spennende, og det dogger så sinnssykt. Jeg skjønner ikke hva som foregår i dag. Men nettopp tørket av. Håper dere ser meg. Men jeg rigger opp, og så får vi se om jeg får til noe. Håper det ser like bra ut for dere som det gjør for meg. Jeg synes at dette her ser helt perfekt ut, den komposisjonen der. Kommer gjerne til å kroppe det litt i post. Få det litt sånn som jeg vil ha det. Men hovedobjektet, motivet her, er den holmen der, stranden. Linjene på stranden som går ut til den, og så det treet som står litt på skrått. Jeg synes det sier veldig mye i lag med disse her buldresteinene og firkantsteinene som står rundt om. Pluss disse sporene i gresset her, eller i marken. De lager på en måte linjer som leder ut mot det jeg vil at dere skal se på. Eller mitt budskap i bildet da. Høres sikkert ekstremt kunstnerisk ut, men det er nå bare sånn jeg føler det. Så jeg prøver å ta noen bilder her nå, og så ser vi hvordan det blir. Nå kjører jeg kun med linsen. Jeg har et UV-filter frempå, bare for å beskytte linsen, så det er lurt med kamera. Og så har jeg ND-filter, som jeg snakket om i sted. Jeg kommer kanskje til å kjøre det på og prøve å få litt sånn mystifistisk bakgrunn. Igjen, ND-filter, ND8 eller høyere, alt etter som hva du vil, gjør at du får et slørete lag på havet eller på sjøen. Så det gjør det litt mystifistisk. Men nå begynner det å yre litt igjen, så jeg må kjøpe meg ut av bildet før linsen min blir våt igjen. Sånn, nå har jeg fått satt opp en ny setting her. Jeg hadde en setting der oppe. Og ned her, setting. Igjen, linjene fra kameraet. Nå står stativet i renningen på vattnet. Så fra kameraet og utover, så leder det mot den holmen der med treet på. Det er liksom intensjonen min med bildet da, at linjene i bildet fører til en plass. Så håper at dette her blir bra greier. Oppi hodet mitt så ser det veldig bra ut. Det er sånn jeg oppdager bilder. Jeg har en plan av og til, men ofte så kjører jeg bare rundt, eller jeg vet om plasser. Så når jeg går der, så bare observerer jeg, og så er det plutselig noen som snakker til meg. Det er sånn som nå. Jeg kjørte fra hovedveien og så vidt gjennom noen trær ned der. Og jeg så den holmen og stranden, og det bare klikket. Her må jeg. Så sånn oppdager jeg veldig ofte bilder. Men noen ganger så har jeg en idé oppi hodet også, sånn som det som jeg skulle ta borte på Ormilleren. Det ble fiasko, men takket være fiasko så oppdaget jeg dette her. Og dette her er mye bedre. Så noen ganger går det bra, noen ganger går det dårlig, og noen ganger fører det dårlig til noe bra. Knall på den. Sånn, da har jeg fått tatt en god del med bilder, og det er jeg faktisk veldig glad for det så veldig mørkt ut tidligere i dag. Det er litt sånn småirriterende når du har en plan og ikke det går akkurat som du vil, men til slutt så følte jeg at det gikk som jeg ville. Det er knall i padden dette. Enda en ny komposisjon.
håper denne her å bli bra. Jeg står liksom i stranden og tar bildet, så det er stranden som leder ut mot tre eller den holmen. Litt boksteiner. Nå har jeg to ND-filter på. Jeg har ND8 og ND4 pluss UV-filter på topp. En UV-filter beskytter linsen samtidig, så det kan gjøre bildet bitte litt skarpere. Filtret er ikke noe du må ha, men det kan hjelpe deg å forme bildene dine i en litt annen retning enn bare et vanlig bilde. Så ND-filter kan jeg faktisk anbefale hvis du har et kamera og har lyst til å dra det litt lengre med muligheten på lengre eksponering. Da. Og dra disse silkebildene på havet på motivene dine. Så ja, nå gjør jeg meg, for nå begynner jeg å boble. Håper det holder litt etter jeg får ta et par bilder til. Hva jeg siger nå? Da har jeg tatt en god del bilder. Det ble suksess i dag allikevel. Ormbilleren, masse duskregn. Følte at dagen ble ødelagt. Fant denne plassen her. Nå er det å ta bildene hjem i post-edit, redigere de og legge på min kreative twist på de. Og så får vi se hvordan de blir. Husk, abonner, lik, del gjerne videoene mine. Jeg setter veldig pris på det. Og dere som abonnerer, dere gjør at motivasjonen min er på topp. Og at jeg vil ut og lage gode bilder og gode videoer som dere kan like og kanskje le litt ut av og til når jeg dummer meg ut. Så ha en fin dag, ta vare på dere selv, så snakkes vi neste gang.